Hei og velkommen til en instruksjonsvideo i Picasa 3, et gratis bildehåndteringsprogram fra Google. Da starter jeg programmet ved å dobbeltklikke på ikonet for Picasa 3, det er denne sirkelen her. Og første gangen jeg starter opp programmet så får jeg dette spørsmålet her. Jeg anbefaler deg på å velge søk etter bilder i hele datamaskinen. Da søker den overalt og organiserer bildene dine uansett hvor rotete du har bildene. I mitt tilfelle her nå, for at det skal gå litt fortere på denne instruksjonsvideoen, denne jobben med å søke gjennom datamaskinen din kan nemlig ta veldig lang tid, kanskje opp til en hel dag, på å finne alle de bildene du trenger på datamaskinen. Så i mitt tilfelle nå så velger jeg bare mine dokumenter, mine bilder, og trykker på fortsett. Da går det litt tid, og så blir vi spurt om hvilke filtyper vi ønsker at Picasa skal håndtere, og jeg sier at greit, søk etter disse filtypene som er nevnt nedover her, og jeg trykker på fullfør på denne måten. Da kommer det opp en liten webside som forteller litt om hvordan man skal bruke Picasa 3. Den hopper jeg over i denne omgang. Dere kan også legge merke til at borte til høyre så ligger det også såkalt geotagging, altså den markerer på kart hvor bilder er tatt den, på denne måten. Nå jobber datamaskinen og tar det litt tid, så nå får jeg gjøre litt som Ingrid Espelid Hovig. Her får jeg en advarsel her nede at jeg må si ja til noen oppdateringer. Det er ikke sikkert det skjer på datamaskinen din når du starter opp. Så kan man legge til flere mapper hvis man ønsker det. Så hvis jeg går nå på fil her og velger legg til mappe i Picasa, så kan jeg bla meg fram til enkeltsteder. Der går jeg inn på D-kolon hos meg, så har jeg en mappe som heter bilder. Så kan jeg for eksempel da velge at han skal skanne gjennom familiebildene mine. Og da må jeg velge at den ikke skal skanne, skanne en gang, eller alltid skanne. Det vil si at hver gang han starter opp Picasa, så skanner han da etter nye bilder, og jeg synes den alltid er en veldig ordentlig løsning. Så nå velger jeg OK på familien min, og legger merke til hva som skjer her nå borte til høyre. Nå begynner han å skanne gjennom og indeksere alle disse bildene som ligger på min PC. Og i den bestemte mappa som jeg nå valgte, som sikkert har et par tusen bilder i seg. Legg også merke til, nå begynner bildene å komme opp etter hvert fortløpende, legg også merke til her oppe i venstre hjørne, så skanner nå inn de filene som ligger her, og mappene kommer opp automatisk. Nå tror jeg skal gjøre som Ingrid Espelid Hovig, og så skal jeg ta en liten jukselapp, og så trykker jeg på pause og er tilbake om et sekund. Og da har jeg plutselig ventet nesten 20 minutter på at datamaskinen har skannet gjennom de bildene i den mappa som jeg valgte ut. Den mappa hadde faktisk 102 undermapper, og han er bare nå ferdig å skanne ca. 20% av de bildene som ligger i de mappene. Men vi går videre for det. Det du kan se her nå, det er at automatisk så har Picasa rangert bilder i forhold til dato de har tatt. Alle bilder inneholder et datostempel, og det er utgangspunktet på at jeg som har vært flink til å legge bilder i egne mapper, får nå fram mappene her borte. Ta en liten titt. Her er vi i 2012, her er vi typ 17. mai 2012, og så ser vi at her har jeg mappene fra 2011, her har jeg mapper for 2010, og 2009 og så videre. Så hvis vi begynner å fortsette å bla nedover her, så kommer årene nedover, fordi at her har jeg bilder fra ganske mange år tilbake liggende klare. Så hvis jeg skal inn i en gitt mappe, skal vi se, hvis jeg går inn her for eksempel i vår nye bil, sånn, så får jeg fram alle bildene som ligger inne i den mappa. Det viktigste Picasa gjør for deg først her, det er å sortere bildene dine. Så hvis de ligger overalt rundt på datamaskinen, så sorterer de deg etter dato. Og hvis du bruker dette i skolen eller i barnehagen eller noe sånt nå, så er det veldig greit å ha bildet av det de tok i forrige måned liggende klar for 2010-2011 for eksempel.
Så skal jeg vise hva du mer kan gjøre her. Nå skal vi ta disse bilbildene, og så skal jeg vise at hvis jeg nå går på å trykke play, så får jeg en presentasjon som går i sløyfe videre på disse bildene, og disse bildene glir nå over i hverandre. Hvis jeg går ned her, så kan jeg velge hvor lang tid hvert bilde skal vises. La oss si vi tar en veldig kjapp gjennomgåing her, du skal ett bilde hvert andre sekund. Så går jeg her og trykker på play. Og så nå går den fortere enn hva han gjort i Windows for eksempel. Vi bytter bilde. Hvis jeg ler på musa nå, plutselig kommer det til et bilde. Her. Titt på denne løkta her for eksempel. Så kan jeg bare le på musa, så stopper presentasjonen opp, og jeg trykker på play igjen for å gå videre på denne måten. Hvis jeg plutselig stopper vi her litt igjen, så skulle jeg henvise for eksempel til girspaken. I dette tilfellet så kan jeg dra zoom-verktøyet her og zoome inn på girspaken, og så kan jeg flytte meg rundt i bildet eventuelt for å titte på noe spesielt på denne her. Så kan jeg zoome ut igjen. Jeg kunne rotert bilder både den ene veien og den andre veien hvis jeg ville ønske det. Jeg kan kjøre forskjellige måter som bildene veksler og så videre. Dette er altså et relativt proft bildefremvisningsverktøy. En annen funksjon som jeg er veldig glad i, det er noe som heter facetagging. Og som du ser øverst i venstre hjørne her nå, så er datamaskinen min, den er ferdig med å skanne 22% av bildene i denne mappa. Dette her tar bare lang tid, men når det er fått ta den tiden det trenger, så er det hokus pokus filokus. Nå skal jeg prøve å vise deg hvordan dette fungerer. Her har jeg for eksempel nå funnet fram, datamaskinen har funnet fram 37 bilder av meg. Så hvis jeg dobbeltklikker på denne som står ukjent person nå, så velger jeg og trykker jeg på ny person, og så skriver jeg det at det er Magnus Nord, og så trykker jeg på OK. Da ser dere at det står Magnus Nord 37 bilder. Men sjekk hva som skjer når jeg trykker på Magnus Nord nå. Nå kommer det fram forslag, det står oppe i hjørnet her, det står forslag, og hvis jeg trykker på det ikonet med spørsmålstegn nå, så foreslår den at disse fem bildene, det tror datamaskinen er Magnus Nord. Og da kan jeg gå bort og si, ja, alle er her. Hvis dette ikke hadde vært Magnus, så hadde jeg trykket X-en at nei, det stemmer ikke. Nå kan jeg gå bort og trykke på bekreft alle. Og da kommer det fram med tre forslag til, og så trykker jeg bekreft alle. Og nå begynner det å hjelpe veldig, for nå er jeg allerede oppe i 45 bilder, og det vil hele tiden se at når jeg har trykket på å godkjenne en person på bildet en 3-4 ganger, så går det meste resten av seg selv. Tenk så praktisk en klasse eller en barnehage, der du har typ 30 elever, så må du gjøre dette her på 30, og så søker du gjennom hele tiden PC-en, og så vil du få en veldig god samling av de ansiktene. Jeg skal vise en annen måte å gjøre det på også. Hvis den ikke har lagd mapper sånn som her, så kan jeg gå opp her det står scan. Og her får jeg opp da bilder som enda ikke har fått noe facetagging eller ansiktsnavn knyttet opp mot seg. Så trykker jeg her på utvid gruppe. Sånn, skal vi se om vi finner noen som er like her. Jeg finner, det var ikke så veldig mange like her. Skal vi se om vi finner noen som er litt bedre, som jeg kan bruke. Vi kan ta, her har jeg to av min datter Henriette, så trykker jeg på det første, og så trykker jeg på det siste og holder shift inne før jeg trykker på det. Da kan jeg gå opp her til høyre og nå skrive Henriette Nord, trykker på enter, legg til, nå skal vi skrive stor N her så det blir fint, ny person, OK. Og følg med nå, nå har jeg også skrevet inn Henriette Nord, og går det litt rann tid her nå, så vil vi øyeblikkelig få en oransje uttalelse på dette her. Hvis jeg blar meg nedover, så vil jeg nok finne allerede en annen gruppe her, som den har samlet bilder av Henriette. Hvis jeg går opp på, skal vi se, her har vi 91 bilder, det er min kone, da dobbeltklikker jeg på den. Og så skriver jeg
Kristin Nord. Ny person. Ok. På denne måten. Da er det 91 bilder som datamaskinen har funnet selv, og da er den i gang med en gang å foreslå nye. Her trykker jeg inn. Der bommet jeg visst. Skal vi se, får prøve en gang til. Trykker der, trykker på spørsmålstegnet. Han har 25 bilder foreslått. Alle stemte, det var nesten litt synd. Altså det er viktig her nå å trykke X på de bildene som ikke stemmer. Jeg trykker bekreft alle. Og i det jeg trykker bekreft alle, så kommer det stadig nye forslag inn. Og jeg trykker på bekreft alle. Og jeg pleier å si 3-4 ganger må du gjøre dette her. Litt avhengig av alder og så videre. Og så vil den finne de bildene av seg selv fremover. Og alle disse med oransje utropstegn på, der har den funnet personer som den tror er riktig. Legg merke til funksjonen her borte til høyre, der du kan velge mellom hele bildet eller bare å zoome inn på ansiktene. Og hvis du velger funksjonen zoom bare inn på ansiktene, så er det mye enklere å se om det er riktig person. Her har jeg da trykket på en person, og det her er Henriette, som vi allerede har lagt inn. Legg merke til hva som skjer her nå når jeg går bort her, og så trykker jeg på personen. Så kan jeg dobbeltklikke på den. Da kommer jeg tilbake. Så kan jeg merke flere bilder. For eksempel veldig mange av disse her. Så kan jeg høyreklikke. Velge legg til person i album. Og da går vi opp på den som allerede er registrert som Henriette Nord. Trykker jeg på den. Og så puttes automatisk alle de bildene inn i Henriette Nord sin, på denne måten. Og denne samme ukjente personen, her var det da masse flere like bilder, så jeg kan trykke på den første jeg vil ha med, gå ned til den siste jeg vil ha med, holde shift inne, og høyreklikke, legg til person Henriette Nord, på denne måten. Nå er det litt viktig at jeg går gjennom Henriette her nå, når jeg tok så mange bilder på en gang, og velger og sjekke at det er ingen personer som har kommet feil. Da blir det nemlig veldig fort røre i facetagginga hvis noen ansikter ikke er riktig. Men her er det hele tiden nye ansikter som kommer inn, for du ser oppe i høyre hjørne, min datamaskin holder på å skanne gjennom den mappen han har fått beskjed om. Så hva kan du bruke denne funksjonen til da, når du har samlet ansikter av en person og bilder av en person et sted i Picasa. Det er viktig å få med seg at disse bildene ligger fremdeles i sine egne mapper, men du har fått en samling snarveier til disse bildene som ligger her inne. Og her kan du ha det utrolig mye gøy. Det ene er jo bare å vise fram bilder av den enkelte. Her kan du ende opp med å bare få ansiktene. Nå trykker jeg på Escape, for jeg vil ikke bare se ansiktene. Da går jeg bort her borte, og så velger jeg fullskjermsvisning. Og hvis jeg nå trykker på play, så ender jeg opp med å få en overgang mellom bildene i stor utfoldelse. Så finnes det en rekke andre løsninger her. Jeg kan nevne collage. Trykker jeg på collage, så samler den et collagebilde, og jeg kan lagre et bilde av akkurat den personen. Nå trykker jeg X på collage, og så kommer jeg tilbake igjen. Så kan jeg lage en film av bildene. Da blir det seende ut noe sånt noe som dette her, at jeg får en film, og så ser vi bilde for bilde, der bildene glir over i hverandre. Så trykker jeg på play her nå, så går det bilde for bilde, og dette her lager jeg etterkant som en filmfil. Den jeg synes er mest imponerende, det er den som har bilde av en pluss med et ansikt. Det blir en såkalt ansiktsfilm. Trykker jeg på den, så velger jeg her borte, så velger jeg at jeg skal ha alle bildene som finnes. Og så kan jeg velge enten kronologisk i dato bildene er tatt, eller beste mulige overganger velger jeg i denne tilfellet. Og når jeg velger den, så kan jeg også gå inn og trykke på muligheten til å velge lyd, hvis jeg ønsker det.
Da går jeg på skillekort film. Det mulig du må si en ja-bekreftende spørsmål når du åpner den første gangen. Og så kan jeg gå inn her, og så kan jeg velge last inn, og så kan jeg finne et lydspor. Og da finner jeg typ en låt som jeg liker, og så trykker jeg på åpne. MP3 går fint. Og så kan jeg trykke på opprett film, hvis jeg vil det. Jeg har også muligheten her med å skrive litt mer om filmen til Magnus, for eksempel, til Magnus og så videre. Jeg har mulighet til å skrive inn en beskjed og sånt nå, gjøre noe med størrelse og sånt nå, hvis jeg ønsker det. Men nå går jeg rett og slett på og velger på opprett film. Og nå tar dette litt tid, litt avhengig av hvor lang denne her er. Nå ser det kommer en sånn progresjonsbar, og den bør jo ikke nødvendigvis vi sitte og titte på nå, så vi gjør som Ingrid Respelid Hovig. Og da har vi juksa litt, og det har gått 10 minutter, og filmen er ferdig rendra, og den ser da ut sånn som dette her. Legg merke til at ansiktet mitt står stille det meste av tida, mens resten av bildene rundt flytter på seg. Nå skal vi ikke se så mye på den, men det er da sånn det går, og filmen, jo flere bilder, jo fortere går det, så av og til må man gjøre et utvalg av de forskjellige bildene som skal komme med. Og sånn typ så er det her at plutselig så går det fra et bilde over et annet bilde, og det er en veldig ordentlig løsning. Bruker det personlig veldig i forhold til bursdag, jubileer og sånt nå, så tror de at, å, så flink du er Magnus som er IT-mann, men hemmeligheten er at det er Picasa som gjør jobben for meg. En liten ting som kanskje ikke er veldig intuitivt, hvis jeg åpner filbehandleren min, så skulle du tro at den lander på bibliotek under videoer, den lander under bilder. Så i mappa di bilder har du nå fått en mappe som heter Picasa, og inne i Picasa der legger den seg under filmer, og da får den automatisk navnet mitt da, ettersom jeg opprettet en film som heter Magnus Nord nå, og der legger kollasjer seg og så videre. Jeg trykker tilbake til bibliotek på denne måten. Legg merke til at noen av bildene har en liten rød prikk nede i høyre hjørne. Denne røde prikken, det er noe som heter geotagging, og den får du automatisk hvis du har på GPS-en når du tar bilder med mobiltelefonen din eller et kamera med GPS innebygd i. Og da får du en veldig ålreit kul funksjon. Hvis jeg nå går ned i høyre hjørne, så trykker jeg på den, og da får jeg fram bilder av min kone Kristin, som er tatt da i Tyrkia og i Norge. Det kan jeg se på dette verdenskartet. Og etter hvert som jeg trykker meg inn, så kan jeg etter hvert se de forskjellige bildene som er tatt av meg forskjellige steder i verden, sågar hvis GPS-en er på i kamera som bildene blir tatt. Og dette skjer automatisk. Og når du får alle bildene av en person, så er det ganske ordentlig når du ser rundt omkring hvor bildene er tilgjengelige. Så det er altså denne lille røde prikken nede i høyre hjørne. Trykker jeg inn på dette bildet, og da kan jeg se at akkurat på gatenivå hvor det bildet ble tatt den. Og tar jeg ikke feil, så er dette her fra Istanbul, og en bestemt bydel av Istanbul. Så zoomer jeg enda mer ut her. Ja, gitt, der står det Istanbul er dette bildet tatt. Kjempeordentlig funksjon som kommer med helt gratis på kjøpet når du facetagger bildene inne i Picasa. Den fungerer også i vanlig album, men da kan du få opp oversikt over en bestemt person, og det er kult. En annen kjempeflott funksjon i Picasa, det er at du kan faktisk eksportere disse bildene ut til en mappe. Si at du har et barn som har konfirmasjon, eller du har et barn som du har hatt i barnehaven i 4 år, og den skal slutte, da er det jo for eksempel kjempekoselig å kunne gi det barnet en CD med alle bildene av seg selv fra hele barnehavetida, eller skoletida, eller hva det skal være for noe. Det er en glimrende funksjon her i Picasa, så du trykker på en person som du har facetagget, så går du opp på fil, og så velger du eksporter bilder til mappe. Trykker jeg på den, og så velger jeg hvor den skal plassere seg igjen,
hva mappa skal hete, og så trykker jeg på, kan velge filstørrelse, bildekvalitet kan jeg gå inn og velge, og så trykker jeg på eksporter. Og da ligger jo disse bildene i sine egne opprinnelige mapper, men nå kopieres bildene til en ny mappe som inneholder alle bildene av personen. Et godt tips, ikke legg den nye mappa inn i den mappa som blir automatisk skannet av Picasa, for problemet blir da nemlig at du får dobbelt opp på alle bildene. Så pass på at den nye mappa ikke ligger der. Men her kan jeg nå gå inn, og så kan jeg se på mappa i filbehandleren, og her er alle bildene som var registrert så langt inne i Picasa av meg. Ganske ålreit, hvor mange har ikke sittet timevis for å velge ut bilder til et bryllup eller en konfirmasjon, og finne en person. Her kan du søke gjennom alle bildene og eksportere de ut, og så kan du gjøre utvalget av de gode bildene, eventuelt. Da skal jeg til slutt gå gjennom noen viktige funksjoner som finnes her i Picasa. Hvis jeg trykker på fil, så kan jeg nevne at det går an å bestille papirbilder, da betaler du selvfølgelig for det. Du kan også gå inn og eksportere til en HTML-side, lage en webside basert på bildene, veldig enkelt å få til. Da må du ha et webhotell å legge fra deg disse sidene på. Du kan opprette en CD automatisk med bildene i en funksjon som legger her. Du kan publisere ut på blogg automatisk. Og på verktøy her så vil jeg fortelle om noe som heter Picasa Nettalbum. Det er altså en tjeneste der du kan legge bildene dine backup på nett på en skytjeneste hos Google. Problemet er bare at lagringskapasiteten som er gratis er veldig liten, og det er da basert på at du må kjøpe lagringsplass for å kunne få til dette her. Men hvis du velger å gjøre det, så er det en veldig ordentlig løsning å bruke nettalbumet til Google, eventuelt på utvalgte album som du kan legge og vise familie og venner og så videre. Men i utgangspunktet så kommer dette til å koste penger for deg. Det siste jeg egentlig skal snakke om, det er når du har gjort en kjempejobb og laget masse facetagging, og så på et eller annet tidspunkt så skal du bytte datamaskin. Og da er det kjempekjedelig å måtte begynne på denne facetaggingsjobben en gang til. Så skal du få et godt tips av meg. Når du skal bytte PC en eller annen gang, så ønsker du å få med deg alle bildene dine og facetagginga over på den nye PC-en. Da kan jeg anbefale å gå på verktøy og gå på sikkerhetskopiere bilder. Hvis du går inn der, og så går du på dette valget som heter opprett et sett eller bruk et eksisterende sett. Da trykker jeg på nytt sett, og da går jeg inn, og så velger jeg alle filtyper. Det får jeg også med film for eksempel. Så velger jeg en plassering her borte. Så må jeg typisk velge for eksempel på en ekstern harddisk. Nå ser jeg at jeg har gjort en liten feil her, dere. Jeg må bare vise det. Jeg går først ned på marker alle. Da markeres absolutt alle filene. Jeg legger borte et merke her borte til venstre. At når jeg går nedover så har jeg fått med meg absolutt alle. Det glemte jeg å vise. Så velger jeg nytt sett. Og så velger jeg et sted som jeg vil kalle den her for et eller annet. Backup 2012 for eksempel, alle filtyper, og så kopieres da alle filtypene dine, alle bildene dine, alle facetagene, kopieres da til en ekstern harddisk, og så går du inn på den nye Picasaen din, når du, da hopper jeg over opprett her nå, avbryt, og så er jeg litt usikker, for jeg husker ikke helt fra det jeg gjorde det siste gang, men jeg lurer på om det er her på importer fra. Du går, når du har fått en ny PC, installert Picasa, så importerer du den gamle fila, eventuelt går og eksporterer, eller unnskyld, tilbakestiller. Eventuelt så finner du det inn, går på verktøy og sikkerhetskopierer bilder, og så kan du hente inn sikkerhetskopien din. Da kopieres alle bildene tilbake til datamaskinen din, og facetaggene er intakt. Ganske kronglete jobb. Men det er veldig greit når du har gjort en stor jobb, for jeg må innrømme at det er en stor jobb å legge til alle disse facetaggene.
Jeg har sikkert brukt en 40-50 timer på min datamaskin, som har en 400 facetagger, på hele tiden gå inn og godkjenne til deg hele tiden nå. Siden i sted så har det kommet inn 13 nye forslag. Jeg må alltid gå inn, titte på forslagene, ekse bort de som eventuelt ikke er der, og så trykke på bekreft alle. Og sånn må du ofte gjøre hele tiden, ettersom det kommer inn nye bilder i dine facetagger. Da håper jeg du har fått et lite innblikk i hvordan Picasa fungerer. For øyeblikket er vi i versjon 3. Så kommer det hele tiden nye versjoner, så kan det hende at det ser litt annerledes ut på den videoen når du prøver, i forhold til videoen når du prøver på en Picasa hos deg akkurat her og nå. Håper du har funnet dette her stimulerende. Dette er en av de viktigste verktøyene jeg bruker, og tror den er genialt for alt fra barnehage til pensjonisthjem, holdt jeg på å si. Et fantastisk ordentlig verktøy som hjelper deg å holde orden på bildene dine, og gir deg masse pluss-pluss-tjenester i forhold til det. Thumbs up for meg, Picasa. Lykke til med